Men ryktet går på byen at dette her bra greier da, som ja. Spilledoer. Det det absolutt. Da har du den her. Det Gebrit Mera. Ja. Og dette toppmodellen. Det toppmodellen, ja. Det den... Så den har jo alle funksjonene. Alt fra da motor i lokket, varme i setet, luktavsug, føn og selvfølgelig dusj. Sånn. Åh, oh, fy fader! Kommer dusjarmen ut. Så kommer den ut. Ja. Rett opp i råtata. Ja. Ok, og prisen på denne her da? Den ligger på 46 000. Det jo en investering i livskvalitet, liksom. Ja, ja, ja. Det ingen tvil om at dette her helt... Du, nå ser jeg dessverre at den utsolgt. Jeg har den dessverre ikke på lager. Så da må vi eventuelt bestille det. Hvis det den du vil ha. Det kan ta litt tid. Det utsolgt fra leverandør. Men nå sto jo du og solgte med den. Ja, vi har jo en av de andre da, hvis du ville hatt... De har jo ikke føner, de har jo ikke alt utsolgt, du må jo ha alt. Nei, det er den. Jeg beklager, men det ble kjempeetterspørsel etter han med den sølvbilen. Han frisøren med den sølvbilen. Han Jan Thomas, var det ikke? Ja, jo, Jan Thomas. Etter han viste at han hadde den, så jeg har bare en igjen, men den reservert til kunde. Ja, så hvem som har reservert den da? Jeg har bare holdt at det fire i morgen. Men reservasjonen vi har inne, den holdt at det fire i morgen. Så hvis ikke han har kommet innen fire, så kan du få den reservasjonen hans. Ja. Fire blank. Fire. Bra. Ja, hei du, det Thomas Gjertsen som ringer. Du, jeg lurte på den der AquaClean, den toppmodellen. Er den hentet? Ikke nemlig. Ja, men da, det helt topp. Jeg kommer opp med en gang, jeg. Fint, det. Takk, hei. Ja, da vel den doen min? Ja, nå den 2 på 4, så du må bare avvente et par minutter til. Ok, greit. Jeg skal... En jævlig dyr dass. Ekstremt dyrt toalett av alle ting. Nei, men altså, jeg... Det kunne bare ikke passe dårligere. Det så typisk, for nå den jaggisen flat som ei panne. Jeg ankommer ikke den premieren i en sliten taxi, og det mener jeg. Ja, ok, greit. Vi snakkes. Det to eldre herrekarer som står veldig tett opp på meg. Hanni. Hei. Hei. Hva skjer? Du, det du som har bestilt den spyledoen, ikke sant? Toppmodellen. Ja. Ja? Hvordan det? Jeg interessert i å kjøpe reservasjonen din. Vil du kjøpe den? Ja. Er du villig til å selge den for 5 000 til meg? 5 000? 10 000. Du skal ikke gjøre noen ting. 10 000. Ok. 10 000. Og så får du låne Mersa Gjertsen til en premiere. Er det han? Er det de? Hallo? Hallo, ja? Er det du som har bestilt en spyledass fra Gerberit? Det stemmer. Du, vi er utenfor nå, vi. Nei, er det det? Tute her sånn, det ikke noen bil her. Hører oss nå. Hvor det du står hen? Sånn du står på sedderen her, Svanestien 4 ved postkassene, Vegard Harm. Vi skal stokke rundt med flere dasser. I stokke? Du, vet du hva? Det ikke... Her tror jeg det har skjedd en feil. Den skal til meg, den vi har ordnet opp oss imellom, så han... Hva sa du? Du må levere den på Frogner i Oslo, der Tordenskjolds gate. Han mener vi skal til Oslo, han da. Vet du hva? Vi vindskjerne her, så får dere bare ta dette på kammerset. Ja, men du vet hva? Du må levere... Du kommer en rørlegger her i morgen. Ja, bare dra med... Nei. Men hvorfor er det... Vet du hva? Nå må jeg dra. Det kommer en rørlegger her i morgen. Da må den være her. Han skal installere. Hvor drar du nå? Jeg skal hente bilen min hos Vegard Harm. Hei, Vegard, det Thomas. Hei. Hei. Du, hvor du hen? Jeg kommer. Like rundt hjørnet. Ro deg helt ned. Jeg er her. Hei, sorry.
Sorry, Thomas. Jeg hadde på nars i går. Hos X on the beach, Adrian. Kan tenke deg det gikk til helvete. Har du parkert sånn? Det jo, var flaks at den ikke ble tavet bort. Da. Det jo inn- og utkjøring der. Parkering forbudt, ja. Den så ikke. Det beklager jeg. Ok. Men, ja, det går bra. Det går fint. Du, den doen. Ja, jeg fikk snapp av mamma. Den står hjemme. Den. Den står på trappa. Ja, for du ga ikke beskjed til dem at, at du ikke skulle ha den. Nei, det var det. Det var den endringen. Nei, sorry. Men uansett, skal du hente den dassen nå? Ja, jeg må jo det, da. Det er nydelig! Da sitter jeg på. Jeg orker ikke ta toget. Det er alt for fyllesjukk, og jeg orker ikke folk. Hvor er din bil, da? Den glemte jeg å lade. Men det går bra. Jørgine skal låne, så hun lader den opp. Få nøkkelen, da. Ja, nøkkelen, ja. Herregud, da. Du kan sitte på, men da tar du denne. Skal jeg ta bot, da? Jeg har betalt deg 10 000 for å få den doen. Jeg blir alltid verre i bil, jeg. Jeg er til venstre her, ja. Pass på porten. Mamma! Hallo! Hei! Gullgutten min! Jeg er fyllesjuk som et helvete, mamma. Jeg kødder ikke. Men slapp av, da. Åh, Vegard! Men hei! Det er Thomas. Ja, vi har han her. Hei, hei! Hei! Ja, altså, naboen er her for å se på noen. Hei. Jeg er så overlykkelig. Det er, du aner ikke. Det er såpass, ja. Ja. Du har dratt med deg publikum. Jeg er helt fra meg. Ja. Det er det beste du har gitt meg noen gang. Ja. Det er en liten misforståelse. Ja. Det virker som den donen er min. Mm. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!